på sak, fordi at dette har vi vært innom litt før, men vi går litt dypere inn dette med politiets rolle som samfunnsbeskytter. Vær så god. Ja, veldig kort. Jeg sa i 36 fikk politiet vekk fra det kommunale politi i Molde, Kristiansund og overalt, over til statlig politi. Så fikk vi i 36 da en statlig politiordning som innebar en lang rekke politidistrikter. Og dette er nå under revisjon igjen. Vi har så langt hatt 54 politidistrikter, da var leder også av Sivilforsvaret. Nå er vi ned på 27 politidistrikter, og politiet som ledes av en overmålsansatt da politidirektør, som er full fagansvar for hele politiets virksomhet. Underlagt dette Justisdepartementet og Beredskapsdepartementet, som har en egen avdeling som heter politiavdelingen, som jeg sa før i dag. Her ligger den polisiære nasjonal ledelse av 27 politidistrikter, samt Svalbard. Tilbake til ditt spørsmål, man er ikke fullt underlagt politidirektoratet, men Svalbard melder inn for eksempel ressursbehov, samband, opplæring, stabskurs og alt dette, så man er med på den delen der. Under ledelse av politimester. Dette er viktig, det neste punktet. Norsk politi har et helt unikt oppgavespenn. Det er så vidt at politianalysen sier det er for vidt. Man forskrever seg slik at man får ikke brukt hovedtyngden av ressursene på kjerneoppgaver. Og da må politikerne svare på hva er det viktig at politiet skal holde med. Den konstruksjonen vi har i Norge, jeg har hatt litt med utlandet å gjøre, og jeg har ikke filmet noe i nærheten i det hele tatt. Danmark er sånn organisasjonsmessig litt likt. Svenskene er mye mer forskjellige enn det vi tror. Svensk politi har ingenting med redningstjenesten å gjøre, fordi har man en annen konstruksjon. Vi har altså en rekke sivile oppgaver i politiet, i tillegg til de polisiære. Treårig politihøyskole med god søkning. Det er alltid en diskusjon i Stortinget knyttet til statsbudsjett. Skal vi ta inn for de neste år så mange studenter? Dette koster jo penger. Politihøyskolens totale virksomhet kommer på ca. 700 millioner kroner. Det er store penger. Store penger. Det drives betydelig, ikke bare utdanning, i grunnutdanning, etter- og videreutdanning, og så drives det forskning. Vi har fått en høyskole som har fått en høy internasjonal og nasjonal status. Veldig bra kvalitet på norsk politiutdanning, tror jeg vi kan si. Jeg har nettopp vært med å avslutte og ledet et offentlig utvalg som har sett på politihøyskolens styringsfunksjon. Vi har en stigende andel kvinner og personell med fremmedkulturell bakgrunn i Norge. Politiutdanning. Neste. Ja, det er politimyndigheten som er det sentrale. Hansen, Olsen, Jensen, Bakgrunn, Kjøpmann, alle sammen kunne jo gjort gode beredskapsoppgaver, og det gjør de. Men når det kommer til det spørsmål om å utøve tvang, og tvinge deler av befolkningen til å gjøre et eller annet, så må du gjøre det i kraft av lovgivning og politimyndigheten. Og politimyndigheten er klart definert i loven. Så politiet i Norge har en veldig ryddig mandat for hva man kan gjøre. Vi har noe som heter i vårt, alle demokratiske samfunn i Nord-Europa i hvert fall, opererer veldig opphengt i legalitetsprinsippet. Og det betyr at jo grovere handling myndighetene skal utsette deg for, jo klarere hjemmel må du ha i lov for å gjøre det. Og den mest inngrepende ting du kan gjøre overfor et menneske, norsk borger eller utenlandsk borger, det er å straffe vedkommende. Og der sier grunnloven at der skal det til og med være krystallklar bestemmelse i selve loven om at du kan gjøre det og det og det. Så legalitetsprinsippet er at man skal legalisere myndighetsinngripen ved lovregulering. Står fundamentalt fast i norsk politi. Man har et enhetlig, det er ikke som Italia hvor du har 9 politi, det er ikke USA som du har enkelte statsråder over 20, Frankrike har du flere. Gendarmeri og
indre sikkerhetspoliti og bypoliti og finanspoliti og alt sammen. Jeg hadde et studie i Roma nå et år. Gikk på noe som heter NATO Defense College. Og der var det helt forvirrende, for der var det mange forskjellige politi som dukket opp bak hjørnet. Og de hadde som hund og katt forhold til hverandre. Det var veldig krangel. Enhetlig, ubevepnet enn så lenge. Det er jo noen som mener at vi går mot et bevepnet politi, og det kan godt være. Politiets fellesorganisasjon går jo nå inn for det. Men politikerne stretter imot, og mange argumenter som taler imot. Men jeg ser at det er naturlig for politifolk i sentrale strøk å be om lettere adgang, eventuelt fast med bevepning. Det kan jeg se argumenter for. Men det var noe min personlige mening. Det er et sivilt ledet, og det betyr ikke at man ikke har uniform. Men det er i motsetning til militær. Hvis du går til den finske grensepolisen, det heter ikke det på finsk, men jeg kaller det, så er det en militær organisasjon. Og slik er det i mange steder. Vi er en politi som er ledet sivilt, og det vil si at det ligger under justisministerens ansvar, og ikke forsvarsministeren. Det har betydning for den folkerettslige stillingen som politiet har når de opererer internasjonalt, også i krigssoner. Politiet i Norge utsendt er en sivil aktør som skal være samfunnets maktapparat, og som etter folkeretten har beskyttelse som sivilt organ. Oppgavene beholder samfunnsorden. Det har jo ikke vært noen store problemer i Norge, i hvert fall i siste menneskealder. Kriminalitetsbekjempelse er pri 1, vil vel fleste si. Så kommer sentral aktør i samfunnsberedskapen, ikke nødvendigvis bare knyttet til kriminalitet. Men når orkanen kommer, så er Norge da slik at politiet har en nøkkelrolle i den sivile samfunnsberedskapen, uansett om det er kriminalitet eller ikke. Før jeg avslutter denne delen, så er det at vi har noe som heter proporsjonalitetsprinsippet. Jeg begynte med politimyndigheten, og politimyndigheten gir altså politiet anledning til ved behov og i nødvendig utstrekning å bruke makt eller vold. Politiet kan om nødvendig ta en kar i kragen og leie han ut fra en fest. Eventuelt legge han i hånden, ja. Eventuelt avlytte telefonen. Etter lovbestemmelsen naturligvis, men de kan gjøre det. Men hele politiet i vår del av Europa er veldig sterkt preget av det vi kaller proporsjonalitetsprinsippet. Og det betyr at man har ikke lovlig adgang til å bruke mer makt eller sterkere virkemidler enn det som er absolutt nødvendig for å oppnå hensikten. Oppnå formålet. Så må politiet slå, hvilket er veldig sjelden det gjør. Så skal du passe på hva du gjør. Ta ditt halsgrep, det finnes flere typer halsgrep, etter Ebora-saken, hva det heter, den i Trondheim, så er det bestemte halsgrep som ikke er tillatt lenger i Norge av politiet, fordi det er dødelig. Proporsjonalitetsprinsippet. Du skal bare holde en mann slik at han kan få den inn i arresten, ikke noe mer enn det. Men du skal ikke ha lov til å drepe den. Våpeninstruksen i politiet er veldig klar. Skal du bruke skytevåpen, skal du skyte varselskudd? Det er jo ingen i Amerika som spør om varselskudd. Det gjør det ikke heller i Frankrike. Det har ikke samme instruks faktisk i Danmark heller. Ligner litt, men ikke helt samme. Så skal du skyte, så kan du ikke skyte for å drepe. Du skal skyte for på legens deler, altså beina eller et eller annet. Selvsagt så hender det at folk dør i forbindelse med å bli møtt med et politiskudd i Norge også, det har jo hendt. Men altså, det er en vurdering knyttet til proporsjonalitetsprinsippet som er særdeles viktig. Neste. Ja. Dette har sitert jeg før, men nå er vi på den delen som gjør at i Norge, annerledes enn i Sverige, annerledes i Danmark, i mange andre land,
så har Norge så sterk politiet som etat, har så sterk posisjon knyttet til dette med beredskap, altså sivile hendelser som skaper ro, nei, uro og kaos. Her står det altså. Legg merke til det. I hele den lange setningen så står det ikke kriminalitet. Det står helt andre begreper. Det står skal gjennom forebyggende, håndhevende og hjelpende virksomhet være et ledd i samfunnets samlede innsats for å fremme og befeste borgernes rettssikkerhet, trygghet og alminnelig velferd for øvrig. Det er lite vill vest der. Det er veldig... Ja, noen vil bruke floskel, sånn sosialdemokratisk formulert da. Altså veldig mykt plassert for å favne store, viktige samfunnsverdier. Det er ambisjonen til politiet. Kom igjen. Konkret så betyr det vi skal beskytte person, eiendom og felles goder. Og nå ser jeg det veldig betydning at dere burde hatt den på bordet allerede. Så i morgen skal vi prøve å få trykt opp disse formene, så slipper dere å prøve å... Ja. Men jeg kan jo i hvert fall notere de svarte, de uthevende, de bolde tekstene. Altså. Beskytte person er utrolig viktig. Det er topp prioritet. Redde det som kan reddes kan. Vern mot eldre og syke. Beskytte mot kriminalitet. Forebygge kriminalitet og andre krenkelser av den offentlige orden og sikkerhet. Orden og sikkerhet. Og så, først på tredje punkt, kommer dette med avdekke og stanse kriminalitet. Her kommer etterforskningsfunksjonen. Økonomisk kriminalitet, vi skal avdekke, skal etterforske, skal retts på påtale, bringe til domstol eller en skrivet forelegg. Og forfølge straffbare forhold. Men disse to her, vi snakket jo om forskjellige strategier. Og vi satser jo maksimalt på forebygging som strategi. Og det er altså kommet inn i politilovens bestemmelse om hva som er politiets oppgaver. Man skal beskytte, man skal forebygge, man skal avdekke og stanse kriminalitet. Og så skal man yte borgerne hjelp og tjeneste i faresituasjoner. Neste. Er de satt i prioritert rekkefølge? Er det intensjon, eller er det bare at det er de fire punktene? Nei, dette står i selve lovteksten. Og jeg har vært litt med i lovarbeid. Og det står ikke innledning i den bestemmelsen at nedenfor å gå oppgaver i prioritert rekkefølge, det står ikke. Men når det står slik i loven, så må det oppfattes slik at politikeren eller Stortinget, dere skal først og fremst gjøre det. Så egentlig er det et signal om prioritering. Jeg trodde du viftet på meg. Nei. Kan vi se på andre? Så har du denne bistandsplikten, hvor politiet ikke er primær instans. Jeg kan her, vi skal yte, ja, jeg kan for eksempel nevne politiets bistand til barnevernet. Jeg har jo vært med i situasjoner hvor politiet, i en veldig vanskelig situasjon, eller noen flere tilfeller, kjenner til, hvor politiet altså må gå inn og være med og tvangseksekvere et barnevernsvedtak. Veldig vanskelige situasjoner. Og så kan det bli påført andre oppgaver som er fastet i lov eller annet. Vi har masse sånne situasjoner. Så politiet, med dette så vil jeg bare si at politiet har i Norge en veldig bred oppgaveportefølje og sterk posisjon, både politisk, og så ser vi også på befolkningen når det er på tillitsbarometrene, så ligger politiet i Norge veldig høyt, sammenlignet med mange andre land. Så det må vi ha litt i bakhodet. Kom igjen. Ja, altså politiet, ordens- og trafikktjeneste. De ordens bestemmelsene, det er jo stort sett i lov og forskrifter.
kan du nevne for eksempel straffelovens 350, dette med å forstyrre den alminnelige uorden, tokenskapslovens paragraf 17, sånn og sånn og sånn, i beruset tilstand og alt dette her. Men vi har også en del politivedtekter i den enkelte kommune. Den enkelte kommune lager lokale politivedtekter som gjelder for min kommune. Og der har Justisdepartementet utarbeidet en standard som brukes i veldig mange kommuner, men du kan godt lage bestemmelser som er særpreget for denne kommunen, innenfor en viss ramme. Det kan være knyttet til lukningsbestemmelser, når skal restaurantene, hvor lenge skal det være med, og hvor lenge skal det være anledning for å skjenke i Kristiansund kommune, eller hvor når skal det være ro og fred og alt dette. Lokalt samvirke er da nødvendig. Og politiråd som kontaktpunkt med lokale myndigheter, det er nå etablert i de aller fleste kommunene. Synlig tilstedeværelse som ordensmakt, der er satt spørsmålstegn. For i dag så registreres det jo at det er nettopp i diskusjon om politistruktur, så er det spørsmålet, er politiet til stede nok? Det er jo det som er det store spørsmålet. Kommunepolitikere vil ha lensmannskontoret, for de vil ha muligheten for kontakt. De ser for seg at de mister lensmannskontoret, og så kommer i stedet muligheten for å ringe til en telefon, og så kommer en politipatrulje fra Sunndalsøra eller Kristiansund. Så det er et sånt dilemma. Er det tilgjengelig? Politiet savner tilstedeværelse, og da kom vi inn på strukturendring. I det stortingsmelding 42, hvor jeg var litt involvert, så ble det beskrevet, man bekreftet den tidligere modell som norsk politi var basert på 20 år, nemlig såkalt nærpolitimodellen. Vi skal satse på en nærpolitimodell. Og regjeringen Solberg har sagt at nærpolitiet, altså primærpolitiets tilstedeværelse, skal ikke bli svakere. Så er spørsmålet, kan man løse det ved patruljeutrykning? Eller er det slik at det ligger en barriere mot for sterk nedlegging av kontoret? Kom igjen! Neste. Den andre foten til politiet, det er jo å forebygge og bekjempe kriminalitet. Kriminalitetsbekjempelsen. I Norge, dette er enkelt, i Norge så er kriminalitet de handlinger og den adferd som er gjort straffbar. Det er legal definisjon på kriminalitet. Den må være gjort straffbar. I kriminalitetsbekjempelsen så har vi to spor. Det er to ledelsesveier. Det er Justisdepartementet, Politidirektoratet og Politidirektoratet og gjennom Justisdepartementet, eller omvendt, som gir ressurser, som er sjef for ordensoppgavene. Men den som styrer etterforskningsskrittene, ikke hvem som gjør dem, men den som gjør retningslinjen for hvordan dette skal gjøres, det er påtalemyndigheten. Riksadvokaten, statsadvokaten og påtalepersonell på politidistriktene. Påtalemyndigheten. Har du en sånn refleksjon rundt de to tingene? For at det kan oppleves som litt forskreving, da. Ja. For at riksadvokat og statsadvokat har veldig høye ambisjoner, ja. Ikke sant? Ja. I forhold til hva de skal få gjennomført, og så er det en begrenset ressursmengde for å få helt tatt gjennomført det. Det er et dilemma. Jeg er tilhenger av tosporesystem. Men man burde føre til visse justeringer fordi at man får en konflikt på ressurs- og utøvelsesiden. Man kunne tenkt seg en riksadvokat som var sterkere i sin uttale på nedprioritering av saker, i stedet for at en enkelt politijurist eller politimester skulle gjøre det, og dermed få en politisk akseptert for det, som får løse litt av det, dempe det presset. Men det er et dilemma, jeg er enig i det. Samtidig så har vårt tosporsystem store fordeler. Det er ingen som kan beskylde noen etterforskning i Norge for å være politisk styrt. I Danmark er det helt annerledes. En sterkere styring under systemet. Etterforskning er en rettslig styrt virksomhet. Etter straffprosess og påtaleinstruks. Etter klart regelverk. Vi har en målsetting med høy oppklaringsprosent, rask og effektiv straffesakskjede. Her har vi store problemer.
Oppklaringsprosenten i svært mange saker har gått ned. Nå er den på visse deler i ferd med å gå opp. Noe som skyldes at den registrerte kriminaliteten på noen områder går ned. Men det er jo fordi at ikke folk anmelder. Forsikringsselskaper anmelder ikke, så videre. Men nei, det er litt fleipet sagt. Vi har altså en generalistmodell i Norge. Og det er et dilemma i forhold til spesialistbehovet. Du kan tenke på legene før. Det var jo, var du lege på overlege på sykehuset, så opererte du ved blindtarm og bein og hofte og ga medisinsk henvisning på hvordan dette ting skulle gjøre. Spesialiseringen har kommet også til politiet. For å drive godt politiarbeid så må du virkelig kunne tunge, krevende fagsaker. Teknisk, digital sporing, narkotika, forebyggende. Og det er ikke så lett å forene det inn i et utdanningssystem som skal skape generalisten for å, enten om du er på lensmannskontor, eller du er på en narkoavsnitt, eller økonomisk etterforskning. Dette spør jo generalisten, i hvert fall i sånne høyere fora, men det de egentlig vil ha, det er jo spesialisten. Ja, helt riktig. Det er god observasjon. Helt enig. Så jeg tror at det her politiet har påskrevet seg. Formelt så ønsker vi å opprettholde en generalistmodell for å kunne bruke politiet overalt. Men dagens virkelighet krever så dyp kompetanse at man må erkjenne at det er betydelig krav til spesialisering. Vi har et omfattende internasjonalt samarbeid for politiet. Jeg kunne like å satt sikkerhetstjeneste også, og politi- og påtalemyndighet, for å effektive straffesakskjede, dette med utlevering og altså, kriminalitet som krysser grensene er jo veldig, veldig stort problem. Og her har vi Schengen-arbeidet. Neste. Og Schengen-samarbeidet, det ser vi her. Det kanskje jeg har vist før. Nå er Romania og Bulgaria fullt inn, og da er vi inn på 400 millioner mennesker som kan bevege seg fritt i dette markedet. Og vi må innse at det er en ikke ubetydelig prosent, promille i hvert fall, av de 400 millionene som opererer med manipulert identitet, eller ukjent. Og det er, vi har skapt et system som er fantastisk flott på mange områder, men vi er så sårbare for de som virkelig vil utnytte systemet. Norge er et godt land å drive kriminalitet i. Det er min tragiske påstand. Altså godt i betydningen at du har mange, mange easy come, easy go. Bare ett tema. Det er enkelt å komme hit, det er enkelt å dra ut igjen. Så har vi noen alt for komplisert lovverk. Alt for mye tid må brukes på ting som ikke er så viktig. Man kunne gjøre ting mye raskere, mye effektivere. Kunne effektivisert et system etter min mening. Det var dagens drøye påstand. Vi fortsetter neste. Ja, det er Ja, så til beredskapsrollen. Politiet skal være den sentrale aktøren i det sivile samfunnsberedskap under krise og eksternen. Hvorfor er det slik? Det er politimyndigheten. En kommune kan ikke gripe inn med en beslutning i noen i en annen kommune. Brannvesenet kan ikke gripe inn overfor en situasjon uten at det er formalisert bistandsavtale knyttet til vedkommende kommune. Ambulansetjenesten har visse andre regler. Men det er ingen av disse som kan påtvinge evakuering. For eksempel. Det er ingen av disse som kan trekke gamle mennesker ut av rullestolen og si at nå har du her å bli med oss. For vi må tømme området. Det er politimyndigheten som må til. Så har politiet i alle land, de har jo en utdanning og ressurser i utgangspunktet i hvert fall. Samband, som er vant og trent til å operere i et kommando- og hasteforhold. Og det er det som er viktig i krisehåndteringen. Så det er ikke noe rart det, at vi har den formuleringen. Men det forutsetter et desentralisert og lokalt forankret politi med høy troverdighet i samfunnet. Og hvis vi får en politiutvikling i Norge med liten tillit til politiet, vi har hatt en liten down nå, på tillitsmålingene. Skulle det fortsette, så er det klart at det vil være utfordringen.
Politiet har godt lovregulerte fullmakter. Det er selvsagt noen detaljediskusjoner. Skal vi gå enda videre i etterforskningsmuligheter knyttet til digitale situasjoner, for eksempel? Men det er i hvert fall slik at vi har et politi med høy troverdighet og høy politisk prioritet. En regjering som ikke støtter opp om politiet, den ligger tynt an. Det gjør også politiet da. Vel, vel. Neste. Vi har egne beredskapsmessige opplegg for politimessige disipliner. Altså når for eksempel, dere har sikkert hørt om skyting pågår instruksen, i senere i kurset så vil dere få utlevert Stabshåndbok 1, FSB, nei hva heter den, ja. Den der, PBS 1, ja. Den der, ja. Den hadde vi på forrige kurs for 2 år siden. Men den skal Geir Kristoffersen ta seg litt av, altså deler av det. Norsk politi, det er på de operative disiplinene, så vil jeg si, på de operative disiplinene, så fremt ikke vi snakker om ekstreme, store, krevende situasjoner, så er det godt forberedt. Det er gode mannskaper. Vi har godt politipersonell i Norge, vil jeg si. Særlig om UP. UP er nå ment å være noe mer enn å kontrollere kjøretøyer og sertifikater. Det er en utrykningsstyrke som kan brukes på et vidt spekter hvor samfunnet har politibehov for å kunne rykke ut. Og UP har også nå foreslaget våpen i sine, alle sine kjøretøyer. Ja. Så kommer vi her til noe som er spesielt for dette kurset. Dette er bare juss. Men det er knaggen til det vi skal snakke om etterpå, redningstjenesten. Fordi når vi kommer på redningstjenesten, så er det med bakgrunn i politiets særlige posisjon i samfunnet, at det er gitt spesielle regler som regulerer dette veldig tett til politiets organisasjon, men ikke en del av politiets organisasjon. Dette gjelder altså når liv er truet. Redningstjenesten gjelder der. Men vi har en spesialbestemmelse i å få andre forhold, og det kom til fulle til uttrykk og ble utnyttet under orkanen her på Vestlandet, Nordvestlandet. Da var det spørsmål om hvilke myndigheter kan iverksette tiltak selv om det var klart, eller alt tyder på, at det ikke lenger er noen som er i livsfare. Kan noen gjøre det? Ja, det kan man gjøre i medhold av, det er noe som heter politiets initialplikt i primærfasen, som det heter. Og det vil si at politiet har plikt til øyeblikkelig å aksjonere, selv om ikke det er fare for liv, inntil normalmyndigheten er etablert på stedet eller kan ivareta saken. Det er kort versjon. Den er lite brukt. Den ble brukt i Norkan. Den er brukt nå i Nord-Trøndelag. Og det er en del sånn dveling omkring dette. Og kanskje det kommer over i en annen rettslig situasjon hvis de får en effektiv kommunesammenslåing eller en helt annen kommunestruktur. Det får vi se. Det er bare en spekulasjon. Neste. Ja. Jeg har to føler om politiets sikkerhetstjeneste. I Norge så har vi da valgt en modell å ha en indre sikkerhetstjeneste som alle land har, knyttet til politiet. Det er en eget ledelseselement, det er en egen sjef, det er en egen enhet som heter den sentrale enhet i Oslo, hvor det sitter en god del ressurser, veldig mye kompetente folk og utstyr. Og så i dagens system så har alle politidistrikter ett PST-element. Men det er politimesteren som har den daglige styrelsen av det leddet. Eget organ innen politiet med distriktsbasert struktur. Den er ikke underlagt politidirektøren, men også PST-sjefen. Og PST-sjefen rapporterer direkte til justisministeren. Denne tjenesten, som jeg sa tidligere i dag, i en annen setting, har en egen kontrollordning, fordi det er jo hemmelige tjenester,
Og vi skal sørge for at ikke borgerne lider overlast, for vi er en del av politiet og skal arbeide faktisk for borgernes rettssikkerhet. Derfor så er det et eget kontrollorgan som heter EOS-utvalget. Det er et utvalg som har blikk på etterretningstjenesten, den gamle overvåkningstjenesten som er politiets sikkerhetstjeneste i dag, og NSM. Så de titter etter i korta. Det er et veldig aktivt organ, etter Lundekommisjonen, som sikkert noen av dere kjenner litt til. Så ble det jo mye bråk. Sjefen måtte gå, og jeg ble spurt om jeg kunne bygge opp tjenesten igjen. Og det var en veldig utfordrende oppgave fra 97. Neste. De skal få oppgaven er forebygge og etterforske. Det er spionasjeelementet som står her. Den som tror at spionasje er forsvant eller over med kalde krigen og den varme freden, jeg må tro om igjen. Ulovlig etterretningsvirksomhet, som det vi kaller det. Forhindre spredning av masseødeleggelsesvåpen. Proliferation, som er et veldig sterkt engasjement for FN. Norge er nabo til et område som var dårlig sikkerhet. Det var mye aktører på banen for å skaffe seg illegale nukleære stoffer. Og det vet vi, det er et veldig stort problem. Dere har hørt om skitne bomber. Det er dette her. I tilknytning til det så har vi altså overtredelse av eksportkontroll, loven. Vi skal ikke eksportere varer. Sikkert dere fra pressen dere har lest om noen spesielle sentrifuger. Sentrifuger som var etterspurt i Irak for 8-10 år siden. Noen spesielle sentrifuger. For det er ting som brukes til produksjon, anriking av uran. Så vi har en del stoffer, og det er et eget regime i overvåkningstjenesten, eller sikkerhetstjenesten, utenriksdepartementet, som særlig og atomtilsynet, som jobber med disse kontrollordningene. Så skal Kongsberg Våpenfabrikk, for å ta det som et eksempel, skal de eksportere til bestemte land, så skal de søke om eksporttillatelse. Og hvis dere følger med i Stortinget disse dager, så er det da noen som har sagt nei, det er i strid med Stortingets politikk at vi skal eksportere sofistikerte til Bahrain. Det var på Dagsrevyen i forgårs. Det er det elementet her. Vi vil ikke bidra til spredning av masseødeleggelsesvåpen eller at noen blir i stand til å produsere masseødeleggelsesvåpen. Sabotasje og politisk motivert vold, det er det som er terror, røffelig sagt. Der driver de også med å forebygge, og det forebyggelsen skjer jo på den at man er med i en voldsom informasjonsutvikling worldwide, og så foretas analyser, og så får man disse opplysningene som da endte til slutt med at man fikk den situasjonen i august, hvor man anbefalte regjeringen å sette i gang tiltak og gå ut med åpen informasjon at Norge er utsatt for trussel. Det er det. Neste. Vi har den sentrale enhet, som er den det sier seg selv, det er der hovedkontoret er i Oslo. Å utarbeide trusselvurdering for myndighetene, det er jo periodevis. Dere har fått utlevert som en del av pensum den trusselvurdering fra PST, som er for 2014, går ut fra, det vi har fått. 2014. Hæ? Ja, det var 2014. 2014, ja. Og det er et helt overkommelig dokument. Mens enheten her produserer jo hundrevis av trusselvurderinger som er mer konkret knyttet til besøk, når noen kommer, VIP kommer til landet, når noen VIP fra Norge reiser til utlandet, bestemte deler i verden, eller vi har store konferanser, arrangementer, Nobel fredspris og alt dette her. Altså VIP-ansamlinger, det er ikke bare et spørsmål om å bestille billetter, det er et voldsomt apparat som kommer inn. Her er denne enheten sentral. Sammen med andre sikkerhets- og etterretningstjenester, foretar personkontroll ved sikkerhetsundersøkelser.
Det vil si vi sjekker om det er slik at en ung mann på 25 år, er han kapabel? Har han en tvilsom bakgrunn for å komme inn i det innerste på Statoils ledelse, for eksempel? Eller datasystemet? Sjekker ut om han har vært borte i straffbare forhold, om han har noe spesielle... Er det søskenbarn til Anders Behring Breivik, eller et eller annet sånt? Nå fleiper jeg selvsagt, men det skjønner poenget at man må ha en ceiling som er troverdig. Og dette er helt innenfor lov og regelverk. Sånn skal det være. Og enheten gjennomfører etterforskning ved særlig samfunnsskadelig kriminalitet, for eksempel terror. Batta-saken, og flere andre saker, han er godeste imamen, Mulla Krekar, det blir etterforsket her. Så der, var det flere på den politiet? Der tror jeg vi er slutt. 10 år, hva? Denne dagen her, hvor går den? Det går jo så fort. De der studentene, iranske studentene, som tar Bentene U i Trondheim og sånt, de blir avvist og avbryter. Ja. Det er jo også PST, ikke sant? Ja. Hvor kommer den inn i... Ja, det der med... Det, ja, i min periode så hadde man jo veldig fokus på kinesiske dataeksperter som studerte på NTU. Og der, det hendte jo det at man var så sikker i indikasjonen, og for eksempel en forskningsinstitusjon har sin egen interesse å være veldig våken på dette. For er det noe som et navn NTU ikke ville ha på seg, nemlig det at de er så slepphente med å få inn alle mulige, med viss risiko, så de vil fremstå som at de har skikkelig kontroll på det. Og da er det slik at man kan besøke om nødvendig utvisning eller avvisning eller etter regelverket som gjelder for et UDI. Arbeidstillatelse og student- og oppholdstillatelse. Kan man trekke tilbake. Så det er en del sånne saker. Ja, det var jo fra Trondheim, ikke så lenge siden, så var på nyheter nå at du har blitt avvist. Avvist og måtte ha ISM. Og fra Iran? Fra Iran. Mm. Akkurat. Men jeg kjenner ikke det, og det er jo slik at sånne saker har mulighet for å bli prøvd. Ja, men jeg tenker jo det at hvis det er PST som har jobbet med det, altså de har jo helt sikkert noen linker til den personen, altså de, det er jo ikke noe LMLE. Nei, det kan jeg forsikre, det er det ikke. Ja, du kan være sikker, men lista ligger veldig høyt. For man er, altså PST har ikke lyst til å bomme. Jeg har ikke lyst til å bomme. Ja. Kommer etter Irak, så var det jo irakiske soldater som kom til Norge og fikk opplæring. Ja. Og ja, hvordan ble ting vurdert da? Altså såkalt FIDE, plutselig i Norge for opplæring på Jåttåvågen i Stavanger. Ja. Mm. Dette, i det store bildet her, så er det mange sånne dilemmaer. Vi vet jo at for eksempel Osama bin Laden, han var jo en region som fikk massiv import av amerikansk materiell og fikk opplæring, og sine folk fikk jo opplæring til dette her. Så snur verden seg. Og vi kan si det samme i Syria, vi kan se det mange steder. Og mange steder, så ofte så hender det at det som var en alliert, plutselig ikke lenger er en alliert i disse spørsmålene. Så det der er en katt og muslek det der, gitt. Jeg tar for at han er enig i den hele gruppa da. Han var jo en kjent terrorist, eller ikke terrorist, men han drev av tortur i Irak. Mm. Han er en av den gruppa som er i Norge. Nå? Ja, det er jo ikke bare en torsdag, ja. Men det var nettopp et oppslag om en som ble utvist. Det var Pakistan, eller det var en som ble utvist nå, for noen få uker siden. Som... ja, angivelig hadde verdifull informasjon som var helt avgjørende for den gangen, hvor leirene lå og så videre. Så dette er et høyt spill. Man må ikke undervurdere muligheten for å gjøre feil. Det må man ikke gjøre, og det gjøres masse feil. Men dette er, se på hva som skjer nå i IS. Knyttet til hvem er fiende. I Syria for eksempel er situasjonen helt ekstrem.
Der er det jo et partnerforhold som er så uoversiktlig, og som i fjor så hadde vi tegnet et helt annet kort. I dag så IS kommer til å bli en forferdelig utfordring. Ja, nå har klokka gått til 13:45. Og neste, hva vi skal ha da? Redningstjenesten, ja. Redningsberedskapen. Den skal vi gjøre litt enkel. Men vi kan ta pause først. Åh. Oh.